Hallo alle sammen, så først og fremst så vil jeg bare si at jeg er på kjøkken akkurat nå på grunn av at som dere ser så er det veldig, veldig mørkt ute og lyset på mitt rom er ikke akkurat det beste, så jeg filmer her fordi at det blir mye bedre lys og alt sånn. Anyways, så denne uken her så har vi sminkeuke og jeg skal gjøre i form av en Makeup Disappeared tag. Og den går enkelt og greit bare ut på at jeg skal vise de 10 produktene fra min sminkekolleksjon som jeg hadde kjøpt igjen hvis jeg hadde mistet all sminken min. Så da må jeg jo tenke litt sånn at jeg har en hel sminkelook så jeg kan gjøre med de produktene da. Så det har jeg gjort, og produktene jeg har valgt, det er de jeg bruker sånn stort sett hver dag. Og de fleste produktene jeg viser dere nå er på ansiktet mitt, in this moment. Så altså, det er produktene jeg liker best og bruker mest. Så da kan vi egentlig bare starte med det første produktet jeg har valgt, som er en foundation. Dette er Bourjois Flower Perfection Foundation. Den er solfaktor 15, og dekkevnen er fantastisk. Den ser skikkelig smooth ut på huden, og huden blir bare sånn skikkelig jevn, og det ser ut som du har skikkelig flawless hud. Så det her er min favoritt foundation, og denne hadde jeg definitivt kjøpt igjen. Og hver jente trenger en concealer, det er i hvert fall min mening. Og concealeren jeg hadde kjøpt igjen er min LA Girl Pro Concealer High Definition Concealer, siden den her er fantastisk. Det er en corrective concealer, så den har liksom sånn rosa toner i seg. Så den både skjuler mørke sirkler under øynene og dekker de, så det er jo helt fantastisk. Det går an å bruke den her på urenheter også. Jeg har andre concealer jeg liker bedre å bruke der, men jeg får ikke så masse kviser og sånn. Jeg har fått en del i det siste da. Whatever. Men den her er den beste concealeren jeg har prøvd for under øynene, og den er sykt billig, så get your hands on this. Og så, siden jeg har oljete hud, så trenger jeg et pudder som setter sminken og gjør den matt. Så favorittpudderet mitt er også et pudder som jeg har nevnt veldig mange ganger. Og det her er Rimmel Stay Matte i Transparent, som er et transparent presset pudder som bare gjør huden helt matt. Det ser ikke cakey ut på huden, i hvert fall ikke den transparente fargen. Og det bare gjør sånn at foundation varer mye lenger og ser mye bedre ut og blir helt matt. Og hvis det går med Flower Perfection Foundation og den her oppå, så kan det gå en hel skoledag uten å touche opp huden min. Fordi at huden min blir ikke sene og lite ut da, så det er jo veldig, veldig bra. Så den her hadde jeg definitivt kjøpt igjen. Og så er jeg totalt avhengig av bronzer, så bronzeren jeg hadde kjøpt igjen er Bourjois Bronzing Powder i fargen 51. Denne snakket jeg om i mine oktober- og september-favoritter, som jeg la ut på hovedkanalen min forrige uke. Og dette er den lyseste, så denne er en veldig lys bronzer. Jeg har den på ansiktet mitt nå, hvis dere skulle lure. Det går sikkert at jeg ikke har noe å se det. Jeg vet ikke hvordan lyset er nå, så det kan hende alt bare ser helt på trynet ut. Men den ser fantastisk ut på huden, og hvis du har lys hud, så blir ikke denne liksom for harsh, og den blir ikke veldig unaturlig og veldig mørk. Og det går an å konturere med den, så det her er liksom sånn alt i ett, pluss den lukter jo helt fantastisk. Og så hadde jeg kjøpt igjen min Coralista blush fra Benefit. Og jeg er ikke sånn at jeg må ha blush, jeg er mye mer som bronzer-jente enn blush-jente, hvis det går an å klassifisere seg som en av de to. Det er sikkert ikke så veldig vanlig å gjøre det, men jeg hadde i hvert fall kalt meg selv en bronzer-jente framfor en blush-jente. Men det her er min favoritt blush. Det er en korallfarge som jeg har snakket om de her produktene veldig mange ganger før, men whatever, jeg elsker de, så dette er bare en kjempefin korallfarget blush med veldig, veldig masse sånn skikkelig fin kornet skimmer, om man kan kalle det det, på grunn av, det ser bare sånn skikkelig sånn, du får en sånn veldig fin satin finish på huden, og det ser ut som du har på deg highlighter og at huden gløder. Så litt av denne er definitivt nok, men den ser fantastisk ut på huden, så den hadde jeg kjøpt igjen. Og så hadde jeg definitivt kjøpt noe til øynbrynene mine, og det jeg har brukt på øynbrynene mine sånn de siste månedene nå, har vært min Catrice Eyebrow Stylist Blyant i Date with Ashton, som er en veldig, veldig fin askebrun øynbrynsblyant som varer hele dagen, ser veldig bra ut på brynene, er veldig lett å blande ut, og så videre, og så videre. Så den liker veldig godt, så den hadde jeg kjøpt igjen. Jeg greier ikke meg en dag uten den, så det neste produktet er en øyenskyggebase slash primer, for jeg bruker den som begge deler, og den har en veldig sånn concealing-effekt, og det er Painterly Paint Pot fra MAC.
Den har veldig høy dekkevne, og så er den en sånn der matt. Altså, den er i en farge som er veldig nær min hudfarge, og den dekker alle blodårer og alt på øyelokket, så jeg bruker den hver eneste dag. For øyenskygge er det jo greit å velge et produkt som har litt mange øyenskygger i seg, så jeg har valgt mitt Naked 2-palett fra Urban Decay, som egentlig har alle de essensielle øyenskyggene i seg. Jeg liker det veldig godt, men jeg brukte veldig, veldig lite i det siste, egentlig. Så har jeg selvfølgelig kjøpt meg en mascara, og den jeg liker best for øyeblikket er Maybelline The Rocket, som gir lange og fyldige vipper, og varer veldig lenge på øyevippene. Så jeg vet ikke om det er så veldig mye mer å si om den her, egentlig. Det var en skikkelig god mascara. Så hvis du ønsker lange, tykke vipper, så burde du prøve den her ut. Nå har vi kun ett produkt igjen å vise dere, og det er det eneste leppeproduktet jeg har valgt ut. Og det er en leppestift fra MAC, som jeg også har på meg nå. Den er en glaze i fargen Hue, som er en veldig fin sånn der lys-rosa-tonet nude-farge. Den er mye mer nude enn Cream Cup, for eksempel. Den er ikke så rosa. Den er på en måte litt mer sånn brun, men den ser veldig fin ut på leppene. Veldig sånn der, ja, veldig fin nude farge, og jeg liker veldig, veldig godt til min hudtone. Jeg tror dette her må være mitt all time favoritt leppeprodukt, så det hadde jeg jo selvfølgelig kjøpt igjen. Så det var min Ifolgium Makeup Disappeared tag, men jeg håper hvertfall dere likte videoen, så gi den en thumbs up hvis dere gjorde det. Følg meg på Instagram, jeg heter Malin Malutia. Ikke særlig diskret reklamasjon der, nei. Ellers så håper jeg at dere har en fantastisk fredag videre, og så snakkes vi neste fredag. Ha det bra!